Jonas, Cowboy-Laila er kanskje ikke den dama du har mest kunnskap om? Nei, altså, country-legende da, som jeg kjenner navnet på bedre enn trynet. Jeg vil ikke kjenne henne på gata. Og apropos trynet da, til Cowboy-Laila, så har det blitt ganske endret den siste tiden, og vi må på forhånd advare mot ganske groteske bilder. Ja, for hun har vært mye syk i fjor, men så ble hun frisk og ville unne seg selv en premie. Hun mente blant annet at hun så ut som om hun var død i ansiktet. Så hun oppsøkte en klinikk hvor hun fikk avslag på et kirurgisk ansiktsløft, men fikk derimot lov til å utføre en laserbehandling i ansiktet sitt. Og det hun gjorde da var å fjerne det øverste hudlaget med laser, for så å putte inn fett og botox da, i ansiktet. Åh, det ser så vondt ut. Ja, det her ser ikke helt bra ut. Helt skrekkelige bilder. Jeg klarer ikke å se på det. Når du så det første gang, så brakk du det. Jeg gjorde faktisk det, nesten i hvert fall. Men alt gikk heldigvis fint. Hun tusler rundt på løten nå og er fornøyd med sitt nye ansikt. Her kan du se før og etter bildet. Men altså, Cowboy-Laila, veldig godt å høre at du har det fint.